Shalom og god søndag til dere alle sammen. Det var en flott sang vi hørte nå om å komme hjem. Det er vel det jødiske folk har gjort nå, i hvert fall i 71 år. Og enda lenger enn det, de har kommet hjem. Og vet vi, venner, hvorfor jødene har kommet hjem? Det er fordi det er en som har plystret på dem. Jeg synes det var så fint på stevne i år, vi fikk høre noen plystrelyder. Det er ikke så vanlig å høre det i forsamlingslivet. Så takk, Dag Arne, for plystrelydene. Du ligner på Herren selv. For gjennom profeten Zakaria så sier han, «Jeg vil plystre på dem og samle dem.» Zakaria 10,8. Så har han samlet deg og meg også, fordi han har plystret på oss her i formiddag. Han har noe å si oss, og han har noe å gi oss. Og du kan til og med få med noe hjem denne gangen. Ute ved døra så står John Skårdal, og han selger et par hefter som jeg har skrevet om det profetiske ord, så det er mulig å få kjøpt det her i dag. Og takk til dere i Hjerte for Israel for invitasjonen, at jeg fikk være sammen med dere. Og takk til Gud for anledningen til å dele Guds ord her i formiddag. Zakaria, som jeg nevnte, han levde vel 500 år før Kristus. Og samtidig med han så var det en annen profet som hette Haggai. Og vi skal lese to avsnitt fra profeten Haggai her i formiddag. Og det vi skal stanse for, det er det jeg vil kalle den store rystelsen. Så det er mulig du blir litt rystet her i formiddag. Men når Herren ryster og rister, så vil han noe med det. Vi slår opp i kapittel 2 i profeten Haggai og leser aller først de 9 første vers. I den 7. måneden på den 21. dagen i måneden kom Herrens ord ved profeten Haggai, og det lød så: Si til Zerubabel, Shealtiels sønn, stattholderen over Juda, og til Josva, Jehosadaks sønn, ypperste presten, og til resten av folket. Er det ennå noen igjen av dere som har sett dette huset i dets første herlighet? Og hva synes dere om det nå? Er det ikke som ingenting i deres øyne? Men vær nå frimodig, Zerubabel, sier Herren. Vær frimodig, Josva, Jehosadaks sønn, du som er ypperste prest. Vær frimodig, alt folk i landet, sier Herren, og arbeid, for jeg er med dere, sier Herren, herskarenes Gud. Det paktens ord jeg ga dere da dere dro ut av Egypt skal stå fast. Min ånd skal bo iblant dere, frykt ikke. For så sier Herren, herskarenes Gud, enda en gang, om en liten stund, vil jeg ryste himmelen og jorden, havet og det tørre land. Jeg vil ryste alle folkene, slik at alle folkenes lengsel skal komme. Og jeg vil fylle dette huset med herlighet, sier Herren, herskarenes Gud. Sølvet er mitt, og gullet er mitt, sier Herren, herskarenes Gud. Dette siste huset skal få en større herlighet enn den det første hadde, sier Herren, herskarenes Gud. Og på dette stedet vil jeg gi fred, sier Herren, herskarenes Gud. Og så leser vi også et avsnitt til fra det 20. verset i det samme kapittel.
For andre gang kom Herrens ord til Haggai, den 24. dagen i måneden, og det lød så: Si til Zerubabel, stattholderen over Juda, jeg vil ryste himmelen og jorden. Jeg vil omstyrte kongerikers troner og gjøre til intet hedningerikenes makt. Jeg vil velte vognene og dem som kjører dem, og hestene skal styrte og de som rider på dem. Den ene skal falle på den andres sverd. På den dagen, sier Herren, herskarenes Gud, vil jeg ta deg, Zerubabel, Shealtiels sønn, min tjener, sier Herren, og gjøre deg til en signetring. For deg har jeg utvalgt, sier Herren, herskarenes Gud. Jødene hadde vært i eksil i Babylon i 70 fulle år. Men da skjer det noe spesielt. Det kommer en befaling fra perserkongen Kyros om at de kan vende hjem, og at de kan sette kursen mot Jerusalem. Og skalden fra Halden, Werner Schibsted, han uttrykker jo dette veldig flott i sangen sin. Men da kongebudet kom, at de kunne vende om, å, hvor hjertene ble satt i brann, glad de tok sin harpe ned og dro syngende av sted til det herlige løftes land. Det var med andre ord en kongelig befaling. Men bak denne kongelige befaling sto en som var høyere enn Kyros, og det var Herren selv. Han hadde vakt disse tankene i Kyroses ånd. Så Kyros, han forklarer befalingen på denne måten, at det er himmelens Gud som har pålagt meg å bygge et hus for ham i Jerusalem og i Juda. Og denne befalingen blir jo realisert. Så i det andre året av Kyroses regjeringstid, så legges grunnvollen for det andre tempelet i Jerusalem. Og det er stattholderen Zerubabel som legger denne grunnvollen. Så de startet i gang med å bygge en helligdom, et tempel for Herren der på jordens navle. Men det blir stans i byggearbeidet. Det kommer problemer underveis, for det er samaritanere som vil gjerne være med og hjelpe jødene med å reise tempelet, men de får ikke lov til dette. Og det er også andre problemer som kommer inn, som gjør at det blir stans i byggearbeidet. Og depresjonen, den brer seg blant folket. De blir opptatt med sitt eget istedenfor med det som hører Herren til. De bygger på sine egne hus istedenfor å bygge på Herrens hus, og det blir liggende øde. Så i hele 16 år faktisk, så blir det en byggestans når det gjelder det andre tempelet. Og det er ikke så lett når depresjonen kommer, venner. Den kan komme til noen og hver av oss. Så jeg har hatt en leveregel i livet, som jeg lærte av en Japan-misjonær for mange år, og som har fulgt meg siden. Han hadde det sjeldne navnet Robert Gornicka. Han var opprinnelig fra Polen, og han var en hengiven gudstjener. Og jeg husker han sa til meg, ser du mye på deg selv, sa han, så blir du deprimert. Ser du mye på de omkring deg, så blir du irritert.
Men ser du mye på Jesus, så blir du inspirert. Og det var jo det de trengte nettopp i disse dager, vel 500 år før Kristus. De trengte inspirasjon ifra høyeste hold når apatien og likegyldigheten bredte seg iblant dem. Og Herren, han reiser opp to profeter, Haggai og Zakaria, som får i gang byggingen igjen. Og det er i året 520 før Kristus at Haggai, han kommer med fire profetiske budskap som er nedtegnet for oss i denne lille boka som heter Haggai. Vi vet ikke så mye om Haggai, hvem han egentlig var, men vi vet at navnet hans, det har med høytid å gjøre. For hagg på hebraisk, det betyr høytid. Og vi kan si det sånn at i Det gamle testamentet så er virkelig Haggai høytidspredikanten. For han daterer disse profetiske budskap som han fikk ifra Gud. Og så kan du legge merke til at mye av dateringene, det er knyttet nettopp til høytidene. Og mange av dere er jo kjent med Eitanim utenfor Jerusalem. Og det første budskapet jeg leste her, det var holdt i måneden Eitanim, eller Tishri, som det også heter på hebraisk. Den sjuende måneden etter deres religiøse kalender. Og da sier han, enda en gang, om en liten stund, så vil jeg riste både himmelen og jorden, og havet og det tørre land. Det er budskapet som vekker dem til inspirasjon, til å være frimodige og sterke og gå til arbeidet igjen. Enda en gang. Det peker bakover, men det peker også fremover i profetien. For når han sier enda en gang, så henviser det til noe som skjedde tidligere i Israels historie. Han sier paktens ord som dere fikk ifra Herren da han førte dere ut ifra Egypt. Og det var jo opplevelsen da de kom til Sinai-fjellet. Tenk, da var de blitt mange. Mellom 2 og 3 millioner israelitter sto ved Sinai-fjellet ved pinsetid. Ved påsketid ble de herlig forløst gjennom påskelammets blod og gjennom Herrens mektige inngripen. Han steg ned iblant dem, og han førte dem til møte med seg. Ved pinsetid så skjelver det. Berget skjelver, og folket skjelver, og det er torden, og det er røk, og det er ild som åpenbares der på Sinai. Gud viste at han er en hellig Gud. Og det er jo første gang Gud sier til Israel at det er et hellig folk. Det er nettopp når han åpenbarer sin hellighet for dem på Sinai. Enda en gang. Men vi skjønner, det peker fremover også, for det står videre om en liten stund. Og når jeg leste dette ordet denne gangen, om en liten stund, så mintes jeg Israels stevne på Seljord for flere år siden. Jeg hadde gleden å være sammen med dere der 2 ganger. Og jeg husker at prekestolen der oppe på Seljord, det var en sånn litt høy prekestol. Og den var rosemalt, husker jeg. Og den var ganske høy for meg som er liten av vekst. Så for at de skulle se predikanten på det stevnet, så ordnet de med nesten en sånn hoggestabbe som jeg sto på. Men jeg kunne jo nesten ikke røre på meg. Og det er noe av det verste jeg vet, for jeg er en litt sånn bevegelig predikant. For jeg tilhører pinsebevegelsen.
Og vi må være i bevegelse, venner. Ja, og jeg husker når jeg står og preker der, bak denne rosemalte prekestolen, så kommer dette ordet til meg. Om en liten stund så ser dere meg ikke, og igjen om en liten stund så vil dere se meg. Så minnene kommer, vet du. Mye av det andre jeg sa på stevnet, det har jeg glemt, og det har sikkert dere glemt. Men det er sånne detaljer faktisk vi husker mange år etterpå. Men det er det samme uttrykket som brukes her om en liten stund. Men når Haggai bruker dette uttrykket, så kan det ikke være fra vår synsvinkel, men det må faktisk være fra Guds synsvinkel. For i Herrens øyne så er en dag som tusen år, og tusen år som en dag. Det må peke fremover. Og vi har fått en retning innen forkynnelsen i Norge i dag som kaller seg preterismen. Og i preterismen så sier man at det meste som Bibelen omtaler av fremtid, det skjedde i år 70 etter Kristus. Da kom Jesus faktisk igjen når Jerusalem og tempelet ble ødelagt av romerne. Det er sikkert og visst at det skjedde noe viktig i år 70, men det var ikke tidsalderens ende som skjedde i år 70. Det var et forvarsel at det kommer en ende på denne tidsalder. Derfor er jeg glad for alle oversettelser nå som har fått uttrykket tidsalder inn, der det før sto verden. Verdens ende, det er jo et sted oppe i Finnmark som heter det, og et sted i Vestfold som heter det. Der er verdens ende. Det er ikke det Bibelen taler om. Den taler om at den tidsalder vi lever i nå, som i Guds øyne er en ond tidsalder, den skal få sin ende. Og den skal erstattes av en bedre og en gyllen tidsalder. Men det første forvarsel på tidsalderens ende, det er Jerusalems ødeleggelse. For dette jeg har lest fra Haggai i dag, det siteres nemlig i Hebreerbrevet. Og det brevet ble skrevet til de troende i Jerusalem, et par år omtrent før Jerusalem ble ødelagt. Og der sies det enda en gang, så vil han ryste. Det som er skapt, står det, for at det skal bli borte. Men så er det noe som ikke kan rokkes, og det er noe som ikke kan rystes. Og da vi får et sånt rike, sier Hebreerbrevets forfatter, så må vi takke Gud av hele vårt hjerte. Jeg er glad for at jeg er borger av Guds rike. De andre rikene, dem kommer og dem går. Men Guds rike, det er et evig rike. Det består. Men venner, det skal opprettes synlig iblant oss snart. For han som usynlig er midt iblant oss i dag, han skal synlig tre fram om ikke lenge. Han skal sette føttene på berget som han dro ifra. Øst for Jerusalem ligger Oljeberget, og da kommer han tilbake til det berget. Og det er mange forvarsler, og det er mange tegn i tiden som forteller snart kommer kongen, og han har hele kongeriket med seg. Det er jo derfor det skjer jordskjelv både her og der. Og disse skjelvene, noen av dem er bare småskjelv, men alle disse skjelvene, det bebuder, det kommer snart en stor rystelse. Han skal ikke bare ryste Sinai-berget, han skal ryste alt der oppe og alt her nede. Ja, til og med havet, alt det tørre land skal oppleve en omskiftelse.
fordi Herren, han griper inn. Men før Jesus setter føttene på Oljeberg igjen, så kommer det til å gå en stor trengsel over denne jord. Og den store trengsel, den kommer til å avsluttes med den store ristelsen. Solen skal formørkes. Månen skal ikke gi sitt skinn. Stjernene skal falle ned etter de dagers trengsel. Og menneskesønnens tegn skal vise seg på himmelen. Mange har forundret seg over dette uttrykket. Hva er menneskesønnens tegn? Venner, det er herligheten. Han kom første gang i ringhet, men han kommer andre gang i stor makt og herlighet. Du skal legge merke til alltid når du leser om Guds rike i Bibelen, så er det knyttet til Guds herlighet. Der Guds rike er, der er Guds herlighet til stede. Og de skal klage sårt over ham. Alle jordens folkeslag, står det i denne oversettelsen. Det er en dårlig oversettelse som er preget faktisk av erstatningsteologien. Hvis du går dypere inn i den greske grunntekst, så skal du se at det er alle landets stammer som skal klage over ham. Det er nemlig en oppfyllelse av Zakaria, det 12. kapittel. Det er noe som skjer nede i Midtøsten, midt på jorden. Det er et folk som sørger over Jesus. De sørget da Aron døde. De sørget da Moses døde, men det var ingen ordentlig sørgehøytid da Jesus døde. Men i forbindelse med hans gjenkomst til Oljeberget, så skal hver slekt sørge for seg. Kvinnene for seg, står det i Zakaria, det 12. kapittel. Det er ikke norske forhold som beskrives der, det er jødiske forhold. Alt dette finner sted midt på denne kloden. Det skal nemlig skje en verdens gjenfødelse. Vet du det at han bryr seg om skaperverket der ute? Det er ikke bare sånn at Herren bryr seg om skapningens krone, deg og meg. Han bryr seg om miljøet der ute. Men tror du det er miljøbevegelsen som skal redde denne verden? Tror du at det er de grønne som skal ordne den saken? Nei, jeg kjenner en som kan. Han er hvit, og han er rød, og han er utmerket fremfor tusener. Ingen er som denne Jesus, som seiret da han var her første gang, og som seirende skal komme tilbake. Hvert kne skal bøye seg, hver tunge skal bekjenne at han er Herre til Gud Faders ære. Det kommer en omveltning, det kommer en verdensgjenfødelse, og miljøbevegelsen greier ikke det. Jeg kjenner en som kan. Og da kommer sommeren for fullt, skal jeg si dere. Vi opplevde en forsmak på sommeren her i går, men regnet siler ned igjen i dag. Men sommeren skal komme for fullt. Det beste er i vente for oss venner. Jeg skal betro dere en ting her fra talerstolen i dag. Jeg er ferdig med vinteren, ja. Jeg har lagt den bak meg. Du skjønner, jeg har lest denne boka. Her står det vinteren er omme. Og så står det noe annet fint i boka, sangens tid er inne. Så jeg kjenner at det er vårliv her. Det er vårliv i min sjel i dag. Og så er sommeren her. Men den kommer for fullt når kongen kommer. Han som virkelig kan skape sommer i denne verden. Jeg vil ryste folkene. Og folkenes lengsel skal komme, står det i det profetiske ordet her. De jødiske rabbinere og kirkefedrene, de så dette som en tydelig messiasprofeti.
Men mange ganger når du møter ulike bibeloversettelser, så forkludrer de dette budskapet at her møter vi Messias. Så i Bibelselskapets siste oversettelse så står det faktisk at han vil riste folkene, og han vil føre skattene deres hit. Men det er ingen jordiske skatter som kan gjennomføre denne verdens gjenfødelse og denne omveltning som er helt nødvendig. Jeg kjenner en som kan. I ham er alle visdommens og kunnskapens skatter skjult til stede. Har du fått del i noe av skattene hans? Ja. Vet du hvordan du får del i skattene hans? Det er når bibelordet åpner seg for deg og for meg. Da kan du bli berørt i øverste etasje også. Jeg møter enkelte troende, de går på møte bare for å ha gode følelser. Og jeg har ikke noe imot å ha gode følelser, for jeg tror det er Herren som har skapt følelsene mine. Så han er god, så han unner meg gode følelser. Men jeg har møtt enkelte som sier, når jeg går på møte, så kutter jeg ut huet, sier han. Han bryr seg ikke om den øverste etasjen. Og da kan de ikke ha lest samme boka som meg, i hvert fall. For det står, han åpnet deres forstand, så de kunne forstå skriftene. Vi skal forstå noe, venner. Det er som en annen broder, han leste Salme 23 i mange år sånn. Herren er min hyrde, jeg fatter ingenting. Og han syntes det var salig. Men plutselig en dag så oppdaget han, det sto jo noe annet. Meg fattes intet. Da ble det enda saligere. Bror og søster, det kan bli enda saligere for deg når du sammen med de hellige kan fatte høyden, bredden, lengden og dybden i Kristi kjærlighet. Du skal fatte noe her i formiddag, så du kan fryde deg i Gud. Du kan fryde deg i ånden, men du kan også fryde deg med forstanden at du har så rik en Herre og frelser. For du skjønner, til og med Haggai, han regnes som småprofet, men han har et stort budskap. Han har et budskap om folkenes lengsel. Han kommer. Og folkenes lengsel, det er Messias selv. Så Jesu gjenkomst som beskrives her, vi kan si det har paralleller til det vi har vært inne på med Sinai. Moses glemte ikke Sinai. Han ble en gammel mann på 120 år, og han mimrer når det gjelder Sinai. Og han holder en gripende avskedssang til folket sitt. Og hør hva han sier her i 5. Mosebok 33. Herren kom fra Sinai. Han steg opp for dem fra Seir. Han strålte fram fra Parans fjell og kom med 10.000 av hellige. Så når Herren åpenbarte sin hellighet på Sinai, så var det ikke bare Herren som var der, men 10.000 av hellige ledsaget ham. Venner, det kommer til å gjenta seg ved Jesu gjenkomst. Han sier det jo, Zakaria, som var samtidig med Haggai, min Gud skal komme, og alle hellige med ham. Jeg er glad jeg skal være med den dagen han setter føttene på Oljeberget. Han lander ikke på Notodden flyplass. Han lander på Oljeberget. Og det blir en så mektig landing at det revner. Men da skal vann, levende vann, begynne å flyte ut ifra denne byen når denne veldige omveltningen finner sted. Jeg har møtt troende som sier til meg, det er jo så mye TV-kameraer i Jerusalem som er rettet mot Oljeberget, så når den dagen kommer så skal jeg sitte hjemme i sofaen, og så skal jeg switche fra den ene kanalen til den andre og se på hendelsen. Og da har jeg sagt, jeg kommer i hvert fall ikke til å sitte i sofaen.
Jeg kommer til å ri den dagen. Jeg kommer til å være med blant The Holy Riders. Ja, vi skal følge Jesus. Da skal vi ikke opp til Jerusalem. Da skal vi ned til Jerusalem. Og så skal vi være med i den veldige maktovertagelsen. For det blir ikke greie på det før vi kommer med i regjeringen. Gjør det vel det? Nei. For vi får en sånn enestående regjeringssjef, og han utnevner oss til de ulike poster og til de ulike oppgaver som vi skal ha i den kommende tidsalder. Men for hedningene så blir den dagen, ifølge Haggai her, det blir en dag med full forvirring. De styrter på hverandre, og hedninge folkenes makt blir brutt. Det får sin ende. Det får sin ende. Da har jeg lyst til å si noe til deg som bruker 1930-oversettelsen. Og det er at den ikke alltid er helt korrekt, den heller. Det er ikke alle oversettelser som alltid er korrekt. Du skjønner, det å oversette Bibelen, det er litt av en oppgave. Derfor har vi ulike bibeloversettelser, men jeg har møtt enkelte, de har så respekt for 1930-oversettelsen, at det som står der, det må vi holde fast ved. Men jeg skal ta et like eksempel på at det er i hvert fall en liten feil der også. Lukas 21-24, som er aktuelt for oss på Israelstevne. Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedninger, inntil hedningenes tid er til ende, stod det i 1930-oversettelsen. Nå i Norsk Bibels oversettelse så står det korrekt, hedningefolkenes tider er til ende. For det er mange hedninger som har tråkket Jerusalem ned gjennom tidene, men snart er det slutt, altså. Snart sier Herren, nok er nok. Og så setter han sluttstrek for denne tidsalder, og så kommer hans veldes dag, da han åpenbarer seg for sitt folk, og også for folkene. Han åpenbarte seg for Israel der ved Sinai, og han ble kongen deres. De var allerede folket hans, men herligheten kom iblant dem ved Sinai. Og det står i Salmen 114, da ble Juda hans helligdom og Israel hans rike. Det ble først et kongerike ved Sinai, et kongerike for Gud. Men når han kommer til Oljeberget, og han møter Israel og folkene, da skal han bli konge over hele jorden. Han er jo den høyeste over hele jorden. Det er han som eier dette her. Men det er en annen som har holdt på og okkupert det. Han heter Satan. Han var opprinnelig en salvet kjerub. Og denne Lucifer, han gjorde opprør imot Herren. Han ble denne verdens fyrste. Jeg venter på han skal i arresten. Det går bare nedover med han. Han er stor i kjeften, men han har lite å høre på. For det går nedover og nedover. Han skal i arresten i 1000 år, og så skal han havne på gyngende grunn i en hel evighet. Og jeg akter ikke å være på gyngende grunn. Jeg akter å være i byen med de faste grunnvoller som Gud er byggmester og skaper til. Så vi må satse riktig. Vi må være med på riktig parti, venner. Vi må synge av hjertet, du er den høyeste. Over hele jorden. Du har navnet over alle navn, både i denne tidsalderen og i den kommende. Du skjønner at riket hans kommer, og viljen hans skal skje, og herligheten skal komme tilbake til Israel. De ble jo bortført til Babylon, og da forsvant herligheten fra dem. Har du lest om det? Det står i det 9. kapittelet i Esekiel. Det forsvant trinnvis, sakt
sakte men sikkert. Det løftet seg opp fra Jerusalem og flyttet på seg, står det. Det er derfor at dette spørsmålet er aktuelt etter oppstandelsen. Når han taler om ånden som skal komme, så spør disiplene, «Herre, gjenreiser du på den tid rike for Israel?» Og så kom ikke det bare noen dager deretter, men det kommer snart noen dager heretter, så kommer rike for Israel. Han ville ikke trekke herligheten tilbake egentlig, men han måtte det, og hedningefolkenes tider kom i steden. Men denne herligheten, lover han, skal vende tilbake. Og når den kommer tilbake, så kommer det ikke sakte, men sikkert, men da kommer det plutselig. Det står om det i Esekiel, kapittel 43, han så Herrens herlighet kom fra øst, står det. Det er jo mange her i Norge som er så opptatt med det som kommer vest fra. Så opptatt at det var en mann som reiste seg i møte og sa, er dette fra Gud eller er det fra Amerika? Så? Men løsningen kommer ikke vestfra. Den kommer østfra. Ja, den kommer østfra. Der kommer herligheten fra Gud. Og den kommer som lyden av store vann. Malaki taler akkurat om det samme, den siste profeten i det gamle testamentet. Brått skal han komme til Herrens tempel. Herren som dere søker etter, paktens engel som dere inderlig lengter etter. Brått skal han komme, og plutselig så er denne jord blitt forvandlet til et herlighetsrike. For Jesus, han er tilbake på jordens midtpunkt. Han sitter ikke da lenger der oppe, han sitter her nede. Fordi profetordet må oppfylles. Gud Herren skal gi ham hans far Davids trone. Og vet du hva Jesus skal gjøre når han kommer tilbake? Han skal bygge tempelet. Det kommer et nytt tempel, og tegningene er klare. Det står i hele 9 kapitler i profeten Esekiel, fra kapittel 40 til 48. Og hvis du greier å åndeliggjøre de kapitlene, så har du god fantasi altså. Les som det står. Tro som det står. Du skal få erfare det akkurat som det står. Det kommer en mann som heter Spire, og han skal bygge Herrens tempel. Og han skal vinne herlighet, og han skal sitte på sin kongetrone, og han skal være prest der han sitter. Da er det Jesus som leder an dette byggeprosjektet. Da er ikke Josva og Serubabel som i gammel tid. Nei, Jesus er både prest og konge i de dager. Så det kommer enda et tempel før vi kommer inn i evighetstilstanden hvor Gud, Herren selv, er tempelet. Jeg ser et tempel her i formiddag. Jeg ser noen levende steiner. Og vi ligger ikke hulter til bulter, venner. Vi er en bygning for Gud. Vi er et åndelig hus som han bygger i denne tid. Men rikets tempel, det kommer når tusenårsrike bryter inn i denne verden. Skal det offres da? Ja, det er klart det skal offres. Vi har hatt offer allerede her i dag. Ja, skal det offres etter Golgata da, sier du? Ja, det blir minneoffer. Ja. Vi har handlinger, vi skal være med på nattvær her i dag. Det er ikke noe forringelse av Golgata-verket å ta del i brødet og vinen. Vi peker på Golgata. Vi peker på forsoningen. Vi peker på at det er fullbrakt. Det er ordnet en gang for alle.
Och det kommer dagar då Golgata verket skall minnas som aldrig för. För Jesus, han sitter i templet. Han sitter på tronen i templet. Och det fortäller mig, det är inte de mosaiska offringar som ska föregå där, men det är min offer som pekar på en ny och bättre pakt är upprättet genom Jesu dyrebare blod. Jag gläder mig. Det var ingen präst som stod i det gamla templet. Det var ingen sitteplatser där. Så det var inte möjligheter att sitta. Men vår store ypperste präst, han sitter i templet. Det fortäller mig, det är på försoningens grund. Och på försoningens grund ska hela byn han är i bli förvandlet till en lovsang mitt på jorden. Ja. Han ska förvandla denna byen Jerusalem. Jerusalem, det betyder ju fredens by eller fredens egendom. Du, det ska bli fred i Mittösten. Jag känner en som kan. Det är fredsfyrsten. Nu var ju Randi Johansen på besök här i det första mötet på stämne. Och Randi Johansen har ju vuxit upp i Östfold och brorn hennes David hade jag mycket med när han var förstander i Rakkestad. Och jag husker speciellt ett möte i Betania Rakkestad för en god del år sedan. Det var fullsatt sal och David satt helt föran för han var möteleder. Och så skulle jag tala över ett speciellt ämne på det möte, blir det fred i Mittösten. Och för jag läste texten så sa jag två gånger: då kommer vi inte utenom fredsfyrsten, sa jag. Och så satt en man på första bänk där, han var inte helt edru. Och han hade med sig en kamrat som heller inte var edru. Så han begynte väldigt att le av att jag sa, vi kommer inte utenom fredsfyrsten. Och så kom han bort till mig efter mötet och så säger han, jag må fortälla dig. Då du sa fredsfyrsten två gånger så gick det rätt i hjärtat mitt, sa han. Du skönner, jag heter fredfyrst, sa han. Jag glömde mycket från det mötet, men det husker jag. Ja. Men husk det att det är en som kan då. Han heter fredsfyrsten. Han kan ordna upp. Han är Herren. Härskarnes Gud. Vi hörer det uttrycket hela 14 gånger i denna lilla boka som heter Haggais bok. Adonai Tsevaot är uttrycket som brukas. Och en som brukar det enda mer, det var den samtidige profeten Zakaria. Han brukar det över 50 gånger. Adonai Tsevaot. Det är han som är här. Han som är härskarnes Gud. Han som har makten. Han som har kontrollen. Han som snart vill gripa in i världens historien och säga, nok är nok. Nu är det slut med Jerusalems och Judas fangenskap. Nu är det slut med hedningefolkenes tider. Nu tar jag över styringen i denna världen. Och då ska jag säga det, då blir Israel där vår Gud vill ha dem. De är annorledes idag. De är ett demokrati mitt ibland diktaturstater. Men när Jesus tar över styringen blir det inte folkestyre, det blir Guds styre. Och det ska vi nyta gott av i tusen år och i evigheters evighet. Amen.